Min marsj gjennom isregionene, skatt og atelier. Når jeg skriver denne bok, så er det ikke fordi jeg tror det hjelper. Jeg har vært en av landets største skattytere, ikke skattesnytere. Man steiler, man spør, man forarges. Han samler i lager. Gnieren, han lagrer. Han lagrer, malegrosserer. Jeg syns ikke ligningsvesenet må høre på hva uvitende tjenestefolk eller misunnelige naboer skumler om. Folk der ingen som helst anelse har om min arbeidsmetode. Folk der tror jeg blott behøver at rabler på et dasspapir, så er det tuseners verdi. Muratelier. I den store sal finnes studier og forarbeidet til livsprisen. I kjelleren finnes en rekke forstudier til Freia-dekorasjonen og til et bilde Livets dans, der er kjøpt av Stenersen. For summen er skattet. Man forlanger kanskje at jeg skal beskattes for bildene før jeg får solgt dem. Hvordan ville det gå med en komponist der stadig gjorde utkast og hadde mange manuskripter? Eller en dikter der gjorde det samme? Eller en tenor der ofte ville synge? Eller en filosof der stadig måtte filosofere? Måtte manuskriptene beskattes? Filosofens hjerne beskattes? Eller tenorens stemme beskattes? Skal han også betale skatt når han har trang til å synge i skoven? Vet man at det finnes noe som heter kunstnertrang? Skal dette beskattes? Jeg er ingen forretningsmann som lett kan føre regnskap. Har ligningsnevnen tenkt på at jeg har brukt måneder på den beregning de med én strek stryker ut? Jeg vet meget vel at jeg er lite velsett på stedet. Jeg har vært her ca. 18 år. De første 6 år kunne jeg ikke gå den eneste vei der førte til huset på grunn av en folkevond hund der bet og slo folk over ende. De andre 12 år kunne jeg ikke gå på veien på grunn av frekk ungdom der ville hevne seg, på grunn av at jeg fikk hunden dømt til å bindes. Like til jeg var henimot 50 år, så erklærte alle mennesker mine bilder for svineri som de ikke ville ha på sin vegg. Først da mine bilder kom i verdi, begynte folk å interessere seg for den. Like til jeg var 45 år, skrek folk fy faen bare de så dem. Ja, det er forskjell på folk. Se på hvordan man skaper seg til for Vigeland. Bare han spytter, settes det i gull. Når Vigeland skiter et stykke leire, så bekoster staten 10 000 kroner på det. Jeg forlanger ikke at lave en ubrukelig jernport til 200 000 kroner. Jeg forlanger blott i fred at få lov til å utføre mitt verk. Tenker skattevesenet på hvor meget det har tapt i penger, og hva Norge har tapt i kunst? Til slutt, har min kunst den betydning som jeg tror den har, og den halve siviliserte verden mener, så vil den behandling jeg i årenes løp har fått i Vestre Aker, fra myndigheter og andre, stå som en skamplett på denne, så lenge min kunst lever.